reise deg opp og gjøre deg klar. Det er nemlig tid for Hjerter 5, og det betyr at både du og dagens deltakere skal få lov til å trene både hjerte og hjerne. I denne quizzen her så svarer dere nemlig på alle spørsmål ved hjelp av ulike bevegelser. Ok, la oss starte med å hilse på de som skal konkurrere her i studio. Først ut er Magnus Wahler! Du kjenner han helt sikkert igjen fra TikTok, hvor han har nærmere 200 000 følgere. Han er også en skigav gutt som gjerne deltar i både Birken og Holmenkollmarsjen. Neste deltaker ut er stjerna Ida Louise Everland! Hun beskrives som et supertalent i parafri idrett. En jente det er knyttet store forventninger til. Nylig leverte hun faktisk verdens fjerde raskeste tid på 200 meter i sin klasse. Yeah! Hei, og velkommen til dere begge to! Takk, takk! Vet du hva? Nå regner vi at dere er superspente på hva som står på timeplanen i dag, eller? Ja, veldig, ja. Veldig spent. For i dag så skal nemlig både dere og elevene testes i matte. Ja. Ja, det er matte. Ida Louise, hva tenker du om det? Er matte et fag du likte veldig godt? På ungdomsskolen så var det et fag jeg trivdes godt med. Ja. Ikke på videregående, men videre. Ok, så da håper du får litt sånn der en ikke videregående pensum selvfølgelig? Ja, altså logaritmer. Det håper vi ikke på, men det er før videregående. Kan jeg love deg at det ikke blir noe av? Men hva med deg da, Magnus? Altså, jeg vet jo at du har vært lærervikar. Er det sånn at du har undervist i matte, eller? Jeg har undervist i matte. Det gikk sånn av og til helt ok. For vi gjorde det, vi lagde humor ut av det, så det ble, de kom seg ut av timen med. De visste hva 2 pluss 2 var. Ja, så bra. Det var 5, så det er. Men du har altså undervist i matte. Du var tålig grei på ungdomsskolen. Da får vi se hvordan dette her går. Uansett, her er reglene for dagens quiz. Alle spørsmålene skal besvares på 10 med kroppen. For å kunne avgi et gyldig svar må øvelsen gjennomføres uten pause, samtidig som klokka går. Dere kan konkurrere mot hverandre eller dele klassen opp i lag. Dere får 1 poeng per riktig svar, men på fleip- eller faktaoppgaver får dere 2 poeng. Hold styr på deres egne poeng, finn fram penn og papir og noter underveis. Lykke til! Og trenger dere tid til å organisere dere før vi setter i gang? Trykk på pause nå! Vi skal starte med ja-nei-spørsmålene, og de skal besvares med disse bevegelsene. Nå håper jeg dere er klare for å gi alt. Hva med dere? Er dere klare? Åh, aldri vært klare. Ja. Klar som meg. Så da, vi setter i gang! Spørsmål nummer 1. Er 11 ganger 5 lik 55? Ja eller nei? 3, 2, 1... Åh! Jeg støl! Riktig svar er selvsagt ja. Spørsmål nummer 2. Finnes tallet 0 i romertall? 3, 2, 1... Riktig svar er nei. Det ble nemlig oppdaget av indiske matematikere på 600-tallet, og var egentlig ikke særlig populært i Europa før på 1600-tallet. Spørsmål nummer 3. Er Google egentlig navnet på et tall? 3, 2, 1... Jeg har ikke peiling, ja. Nei, ingen anelse. Dette er 100% gjett. Riktig svar er ja, for Google er nemlig et tall som har 100 nuller. Bra jobba, folkens. Altså, stillingen den ble faktisk 2-2. Ja. Ja. Takk. Vær så god. Ganske snart så skal dere få litt flere mattespørsmål, men vi skal ta oss en liten sånn mattepause nå og gjøre oss klar for en fleip- eller faktaoppgave. Og her kan dere faktisk få 2 poeng dersom dere klarer å svare riktig.
Visste dere at druer kan danse i vatten dersom dere legger dem i et glass med brusende vann? Eller er dette bare fleip? Eller fakta? 3, 2, 1 Hei! Som dere ser, så synker druene ned til å begynne med. Men så samler det seg bobler, altså karbondioksid, på overflaten av druene. Og når det er mange nok bobler, så flyter druene opp til overflaten igjen. Der gir de fra seg noen bobler til lufta og synker igjen. Noen ganger så faller også boblene av eller legger seg på underveis. Og da kan druene rotere. De danser! Så da ble det poeng til alle som valgte fakta. Ja! Neida, du skal ha for forsøket. Det er veldig bra, men jeg vant. Så det. Nå nærmer oss den store finalen. Vi går mot slutten, og stillingen her inne er 4-2. Hva tenker du om det? Nei, det er ikke bra. Jeg må ta den igjen. Det må du. Det må jeg. Du skal få en ny mulighet nå til å sanke poeng. Jeg tipper at dere også har sanket mange poeng. Uansett, nå skal vi avslutte med en sånn lynrask finale. Vi skal besvare alle spørsmål med A og B og disse bevegelsene. Og nå kjører vi opp tempoet. Dere får bare 6 sekunder per bevegelse. Spørsmål nummer 1. Hvilket tallsystem bruker en datamaskin? A. Totallsystemet eller B. Titallsystemet? 3, 2, 1 Jeg var veldig ute syre da. Riktig svar er A. Totallsystemet. Spørsmål nummer 2. Stina er på butikken og kjøper 5 pakker is til 61 kroner stykket. Betaler hun A. 325 kroner eller B. 305 kroner? 3, 2, 1 Ok, det blir forskjellige svar. Ok, jeg får si det. Det er ikke greit. Riktig svar er B. 305 kroner. Spørsmål nummer 3. Herman går på butikken og kjøper en genser til 317 kroner. Han betaler med en 500-lapp. Hvor mye skal han da ha igjen? A. 183 kroner eller B. 173 kroner? 3, 2, 1 Matte er ikke så enkelt. Riktig svar er A. 183 kroner. Nei! Det er så dårlig. Det er så dårlig. Nei. Nå skal det hele avgjøres. Det er tid for aller siste spørsmål. Spørsmål nummer 4. En bil kjører 70 km i timen. Hvor langt vil bilen nå på 2,5 time? A. 165 km eller B. 175 km? 3, 2, 1 Ja! Yes! Jeg tenkte jeg hadde tatt den der. Riktig svar er B. 175 km. Da skal vi se på hvordan poengene fordeler seg her i studio. Stillingen ble 5-7 til Magnus! Yes! Gratulerer til deg, og gratulerer til dere der i klasserommet som også helt sikkert klarte å sanke masse, masse poeng. Nå håper vi at alle sammen er gode og varme i kroppen og er klar for en ny skoledag. Takk for dere deltok, begge to. Takk. Og takk til alle dere. Ha det godt da! Ha det bra!